Tenk på alt teknologi har gjort med hverdagen vår. Hvilke muligheter vi faktisk har. Tilgangen på informasjon har aldri vært bedre. Vi handler når det passer oss, slik det passer oss. Vi deler regninga med bare få tastetrykk. Og deler bilen vår med tusenvis av andre. Teknologi vil fortsette å forandre livene våre. I en rask digital hverdag har vi gjort det enkelt å omstille seg.